rakt ut efter att han testat. A, B, test. The reset button. Okej, okay, då täller vi på det. Nu har jag startat streamen, ska nog checka lyden på streamen. Jag ska lite till med Lars och starta från scratch. Ja, vi måste starta på nytt. Det här, eller så måste vi, ja. Mm. Vi får bara starta på nytt. Sån är det. That's the way it goes. Sån, nu är vi tillbaka i år 0. Okay. År 0. Vi täller. Och starta upptak. Ja. Yes. Ja då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boom. Yes. Yeah. Kan du är vi inte online? Twitch-maskinen blir kopplat fra. Vänt lite och pröv igen, Emilie. Ja, men den är, men du måste uppdatera. Och bara uppdatera. Okej. Okay. Det hörs ut som Lyden är shit framdeles. Det får bara vara. Jag känner inte vad det ska vara. Det må jo være noe bedre etter eller noe sånt. Nei, det kan jo være tusen ting. Ja. PC, eller er du på Mac, Jan Kato? Nei, jeg er på PC. Der er svaret! Jo, kompleks! Jeg er så dårlig, jeg kan ikke... Hvor er det en dag, Thomas? Jeg tror problemet kommer via det voice meter. Jeg tror det den som fucker lyden ut. Jeg skjønner ikke hvorfor den skal gjøre det. Jeg kan prøve å slå av på voice meter. For det var jo... Bare la opptaket gå og sånn. Sånn, nå har jeg slått av på voice meter, så hvis lyden er bedre nå, så var det det som skulle til. Er det en radiostemme, eller er det en walkie-talkie-stemme, eller er det en DAB-radio-stemme? Det høres ut som... Høres ut som det er shit. DAB-radio. DAB-radio er svært komprimert DAB-radio. Men det går an å høre oss, så... test. Da foreslår jeg at vi driter i alle som følger med live, beklager. Vi driter jo ikke i dere. Vi elsker dere. Ok, da teller vi på det. Nå er jeg startet. Så, ja, vi trodde vi hadde kontroll på det, men tydeligvis ikke. Tydeligvis ikke voice meter, da. Men det kan jo være noe sånn der... Men jeg har... innstilling og sånn OBS, blir det kødda med, etter å finne noen støringer. Nei, det tar bare rett fra voice meter, det er kun den ene lyden som kommer inn. Ok, men justerer du bitrate og noe sånt i voice meter, eller er det bare... Det kommer ut som en bitrate, er det du? er det komprimering og sånt? On the fly? Jeg tipper at vi ikke har endret innstilling i OBS i hele tatt. Nei, det er 44K, og det er ikke noe... Det er ikke noe hokus pokus der. So sad. Lydenhet for overvåking. Hva betyr det? CSI. Miami. Deaktiver Windows lyddukking. Hva i verden er det lyddukking? Har engelsk Windows. Ja, men det her er OBS. Ja, jo, men det her er sånn... Engelsk. Jeg prøver alltid å skru på engelsk språk i programmet, fordi hvis du har lyst til å google et problem, så er det vanskelig hvis det står på norsk. Ja, det er sant. So true. I speak the true true. Det er spennende. Jeg kommer også fra Cloud City. Nei, Cloud Atlas. Ja, fremdeles ikke sant det her. Cloud Atlas. Har du ikke? Nei, okay, men da må jeg se den på nytt igjen, for det er så lenge siden jeg har sett den. Jeg trodde det var en dårlig film.
Nej, jag likte den. Den är bara väldigt, väldigt, väldigt lång. Okej, vi får köra på med den här rara lyden. Dammes. Ja. Vet du vad, vi kör Jon Kato och Lasse när teamviewer och så kan han ta Thomas och locka sig på. Tack Thomas, det är för bakfullt att reparera något som helst. Jo, men jag tänker sån, senare ut imorgon kanske. Ja, okej. Skicklig bra att vi stoppar allt och... Hvor var vi? Velkommen til Lordboa episode 237. Det er adventsstemning her i redaksjonen for andre gang i dag faktisk, for det her er andre gang vi tar opp denne introen. Fordi det er alltid noen som skal klage og syte at lyden er for dårlig på streamen. Men hvorfor streamer vi det her egentlig? Hvorfor sitter vi ikke bare og koser oss, oss tre? Det er jo 10 stykker som ser streamen, er det ikke det? Akkurat nå er det 15. Men jeg tipper de fleste jeg skrur av etter denne suttringen i starten. Ja, det er bedre ting å se på en søndagskveld enn en oss tre gamle menn. Og se på Mats, han klarer ikke stille inn kameraet sitt i gang. Han sitter sånn halvt hode, liksom. Få mer av overkroppen din, Mats. Sånn, ja. Bra, sånn har vi alienert. Kan vi flytte bort alt det? Nå har jeg sørget for at de som også hører på, slutter å høre på, fordi at de orker ikke å høre på ting som vi ser, og så videre. Det ble en helt katastrofalt dårlig intro. Men velkommen til adventstida. Vi er i skikkelig adventsstemning. Lars, har du pyntet til jul? Oi. Morsomt å snakke om det vi snakket om for 10 minutter siden. Nei. Fremdeles ikke pynta. Nei, for du var på julebord fredag, og jada, orka ikke, det var for bakfull og så videre. Men Mats, du har pynta til jul. Jeg har pynta til jul, jeg har fyrt opp adventslyset, og så har jeg fyrt opp julelysene på terrassen. Ja. Noen pusser jo sølvtøy, men du pusser våpen, gjør ikke det når det er juletid? Ja. Ja, det var fordi det var en konkurranse i Narvik. Ja. En adventskonkurranse. Har dere liksom, henger dere opp masse ting, hva dere gjør i Oslo, Kato, dere som lever i... Vi har 3 esker med julepynt som skal opp med en gang desember begynner, så min jobb er ute da, så jeg driver og vikler sånn lys rundt stolpa og her og der, og koble opp strømmen, og så lar ungene og kona pynte inne. Det er sikkert 40-50 nisser rundt omkring, og ting som henger i gardinen, så har vi sånn... Gavekalender i helgene til barna, så de får gaver på lørdager og søndager, og de henger i vinduet, så alle de satt der på fredag kveld i 2 timer og pakket inn, og festet snøret på, og satt nummer på. Før det så må jeg bestille alt på coolstuff.no, og send meg gjerne noe gratis coolstuff, så jeg kan bruke litt mindre på julegaver og kalendergaver neste år. Men det er en lang prosess. Altså, når du er barn, så begynner du med juleforberedelse allerede i oktober. Ja. Men du sier det kun i helgen, så unger får ikke kalender i morgen, for eksempel. Jo, da har de en sånn Lego-kalender. Mye kalender. Jeg fikk en sånn skikkelig awesome adventkalender hos foreldrene mine. Eller hos, ja. Det var jo liksom, de har bare kastet penger på meg da. Jeg har fått en sånn, det er en sånn her 1x1 meter adventkalender med sånne lomme til hver luke. Og hver luke er bare et vanlig flakslodd. Så det er et flakslodd hver dag i adventen. Det er en flakskalender. Ja. Men vanligvis den vanlige flakskalenderen er jo bare at du åpner luka og så skraper du i luke. Så er det bare så lite skrapefelt, men nu har jeg liksom et helt lodd til hver luke. Den er ekstra stor. XL. Men du da, Lars, har du adventskalender? Nei, jeg har jo ingenting, men jeg kom på, jeg har julepynt, bare at den henger oppe hele året. Det er sånn her, en gren, liksom sånn pyntegren med LED-lys i, og den henger opp på, over et vindu. Og den har hengt der siden jeg fikk det. Og ja. Ja, lyser opp et hjørne hvor det er veldig lite lys fra før. Kjempe julestemning hele året. Så jula er ikke bare sånn en ting for meg en gang, liksom. Og nå og da, det er hele tiden. Det hele tiden høres ut som du har null. Det høres ut som du kunne vært for eksempel jøde eller muslim eller noe sånt. Altså, du er ikke redd for at folk i nabolaget skal liksom bli litt mistenksom. At har Lars konvertert til islam, eller hva som har skjedd der. Det er jo aldri noe pynt der, ikke en julestjerne engang som viser at her feirer vi god norsk jul.
Nei, det et godt, godt poeng. Mulig jeg blir angitt og må gå med en sånn gul stjerne resten av julet. La meg kjøre noen julekontrollspørsmål på deg. Ah, har du noen gang laget pinnekjøtt eller ribbe? Ikke sånn selv, nei. Nei, nei, nei. Nei. B, har du noen gang... Det var det kontrollspørsmålet jeg hadde. Vi kjører videre! Hva har vi gjort i det siste, bortsett fra å pynte slash ikke pynte til jul? Lars, du er klar for sol og strand, noen drinker og Pussy Play Ping Pong i januar. Hva sa du siste der, hva? Jeg har bare ryktet, jeg har aldri vært i Thailand selv, men du skal jo med kanskje den skittneste og mest depraved av hele den Harstad-gjengen til Thailand i januar. Ja, vi jeg tror vi fire, vi fire som skal være, i hvert fall fire, som skal ned til Thailand. Det var lenge snakket om at Mats skulle være med, men jeg tror han teget ut der. Så det... Bakka ut! 5. januar. Jeg er redd for å dø i en grøft i Thailand. Jeg ser for meg at jeg blir å få meg en med en stor dildo i rumpa. Ja. Nei, men jeg litt redd for å bli arrestert. Det må jeg bare innrømme. Arrestert for hepatitt og så videre. For sånn apekatt som bare plutselig begynner å henge og, i der vi bor og sånn. Du skal bli arrestert for hepatitt? Ja, jeg tror begge de to tingene kanskje enten hver for seg eller tilknyttet. Ok, du skal, men det guttetur til Thailand det jeg snakker om. Ifølge reiselederen, vår skittende venn, vi skal ikke si hva han heter, så er målet at minst halvparten av dere skal komme hjem med thai-kone. Ja, mitt mål er jo å bli ladyboy da, så jeg har jo litt annet, så jeg vet ikke hva man får da. Da får man vel en sånn feit gammel mann, tror jeg, fra Norge. Du får mange fine nye klær. Ja, du får mye klær. Farger ikke nye klær. Nei, det kan bli gøy. Jeg er veldig skeptisk til Thailand. Litt ser for meg at det veldig harrig, men jeg blir lovet at det skal bli tid til litt sånn chille på beachen og oppleve andre ting enn sånn her ferdelig uteliv. Jeg bare gruer meg til sånn uteliv i Thailand. Det er ikke frem til det i det hele tatt. Ja, hva er det du gruer deg til der da? Det er jo bare, å... Er du redd for at du skal miste kontroll, eller bli forført? Er du redd for at du skal bli en av disse tjukke nordlendingene som drar til Thailand en måned hver vinter? Ja, det er jo veldig mye som kan skje, men jeg ser for meg at det er mye kriminalitet, mye sånn kjipe utlendinger som er der, som masse nordmenn. Jeg gruer meg mest i å møte sånn kjipe nordmenn som bare... bor der og tar masse dop og jeg vet ikke. Alt han Lars vet om Thailand har han lært fra The Beach. Ja, det høres faen meg sånn ut. Det er noe av det mest forutsatte. Han er redd thai-folket med AK-47 som går ut og kidnapper. The Beach og den der Kill Bill 2 tror jeg i Thailand. Det ser ikke bra ut der heller. Og så har du Hangover 3 eller noe sånt. Så. Også var ok, men blir det noe... Men dette her høres ut som en gylden anledning til å videodokumentere en del ting, for på vegne av Lulboa får vi hyppige reisereportasjer fra onkel Reisende Lars her. Jeg forventer en sånn dagbok. Ja, vi må ha vlogg. Ja, daglig videoblogg. Oi, oi, oi. Videoblogg, ja, det høres veldig slitsomt ut. Det er det shit. Vlogging. Ja. Vlogging, ja nei, vi får se. Jeg tenkte i hvert fall å ta noe sånn podcastopptak, men jeg vet ikke, vi får se hva folket vil ha. Noen snippets. Du kan jo hore ut Instagram-kontoen din, Lars, og legge det ut der. Ja, eller kanskje vi kan spørre lyttere om hva de vil ha fra Thailand. Vil de ha videoblogg? Vil de ha... Hva skal Lars gjøre i Thailand? Kanskje han endelig bader i havet? Hva tror du, Mats? Kanskje... Ja, Hva er et år for sent da? Men det har ikke blitt noe av. Jeg hørte noen rykter om isbading i Harstad på lørdag. Vi hadde et vindu på lørdagen, men det var litt tidlig. Så Lars var oppe på julebordet på fredag. Vi var der nesten. Det var fortsatt noen uker, fordi som ikke vet, Lars lovet jo å skulle bade i år da, i sommer. Og så ble han blitt utsatt og utsatt og utsatt. Så han har noen uker på seg før vi vet om han er en løgner eller en mann som holder sitt ord. Det var du som fant på at jeg skulle bade, men la oss ikke bruke... så mye tid på det. Mats, hva har skjedd med deg det siste? Du droppet Thailand-tur, men i stedet så har du vært på litt lege, medisinsk besøk.
Jeg har vært hos fysioterapeut. Jeg hadde skikkelig sånne trasige skulder i flere måneder. Og så tenkte jeg at det bare, jeg tenkte at det var en betennelse, og betennelse går jo over etter hvert. Så jeg har ikke giddet å gjort noe med det. Men så har det ikke blitt bedre. Det har seriøst vært i 3 måneder og blitt variert veldig hvor trasig skuldra er. Så gikk jeg endelig til ekspert for å finne ut hva i all verden som foregår. Så viser det seg at det er en betennelse, men det er en litt sånn hissig betennelse i noe så en slimpose i skuldra mellom knokkelen der armer og skuldra festes liksom. Så den blir jo mega irritert hvis du bare rører litt på armen. Så den blir veldig sjeldent bra av seg selv. Du må få det behandlet. Så nå har jeg fått sprøyta inn kortison. Oi. Og så har jeg fått vært og banka på scenen og på sånn oppfølgingsteamet. Banka på scenen? Sånn Men hva er det der skilles? Er det ren sånn musesyke for mye pubg og battlefield? Nei, det visste nok, det er, enten så får du det av en sånn her super stor belastning, og det var, jeg var løftet noen sånne her psykotunge kommoder i sommer, hvor det smalt skikkelig, og så har jeg liksom, jeg har jo spilt dataspill i 1000 år, og aldri vært dårlig i hverken armen eller ryggen eller håndledet. Så jeg tror det er noe fysisk aktivitet av den tunge sorten som har utløst det. Ja, du må holde deg mer i ro med andre år. Ja, selv om det kanskje er vanskelig. Men den der bankingen var mye verre enn jeg trodde. Jeg trodde det var noe sånn at hun skulle liksom bare slå litt på skuldra eller noe sånt. Men det var jo en sånn her lufthammermaskin som var ganske hissig. Jeg slo sånn flere ganger i sekundet. Og så brukte hun ultralyd for å finne scenen, og så tegnet hun med i pennen hvor hun skulle skyte liksom, med den hammeren. Og så sa hun på forhånd, ja, vi skal ligge på 5-6 på smerteskalaen. Så spurte hun liksom hvor ondt det gjorde når hun startet. Så er det liksom, ja, vi er på 3-4, og så justerte hun opp ned maskinen, og da gikk vi jo rett til vers på smerteskalaen. Kanskje det er logaritmisk skala? Ja, jeg tror det. Det er sånn decibelskalaen. Men det var, ja, jeg håper det blir bedre da, for jeg er lei av å ha ondt i skuldra. Det skjønner jeg godt. Drit. Hjelper ikke å begynne å trene, kaste seg på svømmeregimet til Lars og... Jeg har prøvd litt med lett trening og... ja, og så har jeg prøvd også å holde bare skuldra helt i ro i hel, altså flere dager på rad liksom, men det hjelper ingenting så. Skal vi ha hele program om Mats sin skuldre, Lars Vekker? Ja, prøvd om også om gammelmanns vi kan ta mine gammelmannsproblemer, fordi Lars var jo her i Oslo forrige helg, og da hadde vi jo Shalabais pinnekjøtt julebord. Hvis du har hørt forrige episode, så vet du jo at det ble en fuktig affære med nesten hele hytteturgjengen var der. Men jeg kjente jo allerede den dagen at jeg var i ferd med å bli syk. Du vet når jeg får sånn deilig kløe bak i halsen, og du kjenner at det tetter seg litt i sinusene, og litt tyngre å puste og sånn, der kommer den der årlige forkjølelsen, influensaen. Så jeg gikk jo hjem ganske tidlig fra den festen. Jeg hadde en musikkvis og litt sånn, men jeg roet ned på akevitt og drikke og kom hjem, fordi jeg skjønte at nå ble jeg syk. Og søndagen så begynner jeg jo enda mer syk. Og mandag så var jeg skikkelig syk, men da måtte jeg gjøre noen sånne jobbting, sånn foredrag jeg skulle ha og sånn. Og så tirsdag og onsdag lå jeg helt utslått med sånn 39 i feber. Så da hadde jeg en ekte manneinfluensa, og det er skikkelig trasig da, for du klarer jo ikke å spille og sånne ting som krever at du er litt aktiv. Men så fordelen da er jo at jeg ser jo mer Netflix og sånne serier og filmer og drit mens jeg ligger der i halvkoma enn jeg gjør på et halvt år liksom. Jeg fikk jo pløyd gjennom Bodyguard og Haunting of House Hill og 2-3 filmer på sofaen i løpet av disse tre dagene, så fikk fordelen av å være syk. Blir den der Bodyguard bedre? Jeg synes den liksom, det ble litt sånn langtekkelig etter hvert, og de driver å ligge med hverandre og liksom bare, ja. Den er litt seig, men den er ganske finurlig sitt sammen. Den er jo ikke seig, Lars. Nei, den er litt, jeg skjønner hva Lars sier, for den er litt delen. Har du sett mer enn episode 1, Lars? Ja. Han har jo sett at de driver å ligge med hverandre, men nå er det spoilers her, men da blir folk hysterisk.
Men nej, men det, den håller mål, men den är lite seg. Jag skjønner vad du säger. Det är en ting som varer lite väl länge där, men eller lite ställer mig undrande till den här beskrivelsen av Bodyguard, men eller har det gå? Mats tror vi snackar om den Whitney Houston filmen Lars, men bara låt vad så. What is it? Kevin Costner? Shake. Nej, hey. Bodyguard var liksom snappy, det skedde ting i hver episode. Historia gikk fremover, det var 6 episoder totalt. Det var liksom boom, boom, boom. I let me hear you say yeah, oh yeah. Boom, boom, boom. Okay. Det var en avsporing, okay. Og det var en tegn til at musikken skal starte. Kjør i gang, Venga Boys, boom, boom, boom. I let me hear you say yeah, oh yeah. Det kanskje ikke Venga Boys. Kan godt være det, jeg vet ikke. Det var ikke Venga Boys, meget bra låt. Lars, jeg har lagt merke til, fordi det er ofte folk, du veldig flink til å velge musikk til episoden, det skal du ha når du klipper. Og så veldig ofte folk spør, å, hva var den og den låten på Facebook? Og så svarer du med en like, i stedet for å finne ut hva den jævla låten var for noe. Ja, før så hadde jeg et mye bedre system på hvordan låten jeg brukte. Nå det litt kaos. Jeg har bare en liste. Jeg aner ikke hvordan episode det har vært i, liksom. Det de, og i Audacity så bare klipper all musikken inn på ett spor, så det står ikke hvordan musikk det der heller. Så det liksom... Nei, men du har jo musikken. Det blir dårligere. Det tar deg jo ett minutt å loggføre musikken du fører inn. Det er akkurat som radio må skrive spillelist og sånne ting. Ja, nei, jeg har ikke giddet å notere hva jeg har brukt. Det har dere Patreons og andre som lurer på hvilken musikk som lages her. Bare spitt penger inn i oss. Vi gidder ikke finne ut hva vi serverer. Men jeg har jo all musikken da, så, og vet hva det er, men jeg vet ikke hvilken episode det er. Så planen er å lage noen sånne bare sånne rene mixtapes som jeg gjør av og til, og putte inn det meste der da. Så kan folk finne musikken der, men ok, tar poenget. Alright. Jeg har en sånn musepil i Twitchen her, så det er noen som, klikker i vinkel fordi de ser den og tror det er sin egen mus og ikke klarer å få den bort. Nei, ta den bort. Vi har spilt ting i det siste da. Etter jeg var syk, så har jeg spilt et par nye spill. Jeg ser at flere her har sikkert slått... Du har slått til på sorte fredag, tror jeg, Lars, og anskaffet deg Spider-Man. Ja, jeg gjorde det. Og tenkte... Hadde egentlig ikke lyst å spille Spider-Man. Dette er jo det spillet vi har boykottet i hele høst. Nei, vi skal ikke anmelde Spider-Man, har vi sagt flere ganger. Drit i Spider-Man, så jeg var klar til å mislike Spider-Man, men det har fått så mye skryt, så jeg tenkte jeg må gi deg en sjanse. Så jeg fyrte det opp her om dagen, Mats var innom. Det var vel i går, var det ikke det? Ja, det var i går. Hadde litt besøk. Nå skal vi vise dere Spider-Man-kara. Dette er et av de mest kritikerroste spillene i 2018. Og skrudd av etter et kvarter, eller kanskje mindre enn det. Kvarter? Det var akkurat sånn som jeg fryktet at det skulle være. Det var litt sånn intro i starten for å svinge mellom noen hus, så havner du på bakken, og så må du begynne å trø, som febrilsk trøkke, og slå sånn her 15, 20, 30, 40, 100 fiender, akkurat som i de Batman-spillene, og det hater. Jeg klarer ikke det. Så jeg bare, ja, fuck det her dritspillet, skrudd av, kommer aldri til å spille det igjen. Takk for meg! Alright. Så jeg angrer kjempe mye på at jeg kjøpte det der Spider-Man for 301 eller annen kroner. Tenk hvis det hadde vært på Steam, da kunne du fått en refund. Kjipt at det bare Steam som tilbyr det. Ja, så ja. Nei, det ble sånn kjapp rage quit, for det der var kjedelig as fuck. Men så jeg skjønner ikke hva... Det er jo mulig det blir bedre etter 10 minutter. Nei, men problemet er, altså hvis man har issues med liksom core... combaten i spillet, så tror jeg det blir vanskelig å... Ja, for det er sånn floaty Batman-combat, der de liksom står på sånn skøytebane og slenger ut boksespark, bokseslag og spark mot hverandre. Boksere og andre undertøy ting. Nei, men det er akkurat sånn, liksom hvis du trykker på punch, så bare hopper man 5 meter den veien og begynner å slåss med en sånn tilfeldig fyr du ikke ser på skjermen. Noen kan jo kanskje si at God of War ligner litt, men der er det mye færre fiender og litt mer timing og litt mer finesse i combatten, spør du meg. All right. Ja, det er fair nok. Det er kvarter. Det er nok for Lulbu å komme med sin dom over spill. Så da vet dere det om Spider-Man. Hvis du ikke har kjøpt den, bare la være, sier Lars. La være. Stort drittspill.
Mats, du har bitt gresset og spist din egen hatt og så videre, og skaffer deg PlayStation 4 og Red Dead Redemption 2. Jeg slo også til på svartfredagen. CD Odden hadde tilbud på sånn bundle, solgte en PlayStation Pro med Red Dead Redemption 2 for 3490 kroner. Right. Det var et veldig bra tilbud. Jeg slo til, og nå har jeg tilbrakt 20 og noen timer i cowboy-verden. Og jeg må bare innrømme at dette er et sykt bra spill. Ja. Det er absurd detaljnivå. Det er liksom... Rockstar beviser at de fortsatt har det, for å si det sånn. Det er veldig pent. Helt rock. Veldig pent, ja. Veldig pent. Og så fungerer det veldig bra. Altså, det er... Jeg trodde at FPS'en skulle bli et issue, for jeg har sånn her PTSD-mareritt fra GTA 5 på ja. PlayStation 3. Jeg vet ikke om noen har spilt GTA 5. Det var ille. Det var til tider 19-18 FPS og sånt. Men dette det er superstabilt. Og så ser det helt utrolig flott ut, med tanke på at vi er på slutten av levetiden til current gen. Men det er liksom, de har fått til å lage noe som ser ut som enda bedre enn det alle andre spill gjør, vil jeg si da. Så det er, ja, kudos. Du har ikke sånne issues som Lars, som ikke klarer å parkere hesten sin og sånne ting? Altså, det har oppstått sånne komiske situasjoner med at jeg er i en ganske stor by, nær Saint-Denis, og så står hesten min på gata, så skal jeg hoppe over på hesten min, jeg går bort mot hesten min og trykker på trekant, men... Det var en person i nærheten. Så du legger i bakken i stedet? Ja, nettopp. Så jeg hopper på han og skal begynne å rane han, liksom. Og så har jeg hatt litt problemer med at når jeg galopperer på hesten min, så er det jo sånn at hesten automatisk hopper over gjerdet og andre lave gjenstander så den kan hoppe over. Men noen gjenstander vil den bare ikke hoppe over, så den moser bare i en sånn planke i 100 km i timen, og så blir jo fyren min katapultert 100 meter. Men det er jo, jeg synes bare det er artig. Du skal kunne hoppe manuelt da med hesten. Det lærte jeg etter Å ferdig det å spille det. Nei, ta og google litt der. Men har du funnet han Gavin? Gavin! Hei, chapter 3. Åja. Har du ikke møtt han? Jeg vet ikke. Gavin. Sånn, har du møtt han, Lars? Det er en sånn random, en sånn engelskmann som du møter mange steder i spillet som går ut og roper etter en som heter Gavin. Gavin! Nå kommer jeg på også en sånn her accidental humoristisk ting som skjer. Det er en sånn meksikaner som har lyst til å skyte på sånn flaske og sånn. Ja, han har møtt. Target shooting. Og så møtte jeg han for andre ganger, for jeg slo han første gangen jeg møtte han. Og så dukket han opp på nytt igjen. Og så, vil du ha en rematch? Ja, selvfølgelig vil jeg ha en rematch. Og så slår han, og så spør han om du vil doble opp, liksom. Og så, jeg vil doble opp. Og så tenker jeg sånn, men jeg må jo lade om pistolene mine før vi går på runde 2. Så jeg trykker på sirkel for å lade om våpene mine. Men, der så moser jeg jo han i trynet med knyttet. Og så blir det en kamp til døden. Han står sånn febrilsk lade Winchester etter å skutte meg en gang. Og så måtte jeg bare liksom finishe han. Så jeg tok og fortsatte med melee-knappen. Men det som er at du dreper jo folk fortere enn ingenting. Ja, ja. Du bare slår dem et par ganger. Så jeg drepte meksikanen. Men det er som sagt, jeg synes bare... Det blir din story, ikke sant? Nettopp. Jeg blir jo husket det veldig lenge, liksom. Så det er kult. Jeg kommer jo til å kjøpe det spillet på PC også. Så Rockstar har jo vunnet 100% i strategien sin. Ja. Men jeg synes det er ok, for det er et så bra spill at det går fint. Jeg kan kjøpe det to ganger. Det er bra, bra spill. Jeg har spilt... Valve har jo gitt ut sitt første spill på 3-4 år. Det kom jo rett for helga etter Artifact. Det er et kort samlekortspill da, basert på Dota 2-universet. Jeg kan ingenting om Dota 2, så det sier meg ingenting. Men det som jeg vet om det spillet er jo at han Richard Garfield står bak det. Han er jo mannen bak Magic the Gathering og Netrunner. Men det er et annet spill. Keyforge kom jo nylig, og det er også Richard Garfield, men det er et fysisk kortspill. Det er jo helt super utsolgt over hele verden og kommer ikke på lager igjen før i januar, kanskje. Så det har tatt ganske greit av. Men det her er et mye mer komplisert spill, for det her er et rent digitalt kortspill da. Og basically så spiller du i tre lanes, ikke sant? Det er jo noe du har fra
disse MOBA-spillene. Så du har basically tre kortspill som pågår samtidig, og så må du prøve å vinne i to av de lanene, altså skade tårnet, fiendens tårn i de to lanene, nok til at det blir ødelagt. Så du må liksom velge hvilken lane du skal spille ut kortene dine i. Så basically er det som å ha tre Hearthstone-spill gående på en gang, der du liksom har den samme kortstokken som du skal spre ut mellom de tre. Så ganske kjapt så finner du ut den her lane orker jeg ikke bruke ressurser på, de to lanene her er de jeg kan vinne. Altså motstanderen din finner jo ut det samme, så det er alltid sånn en lane som blir den store omstritte da. Men så er det sånn, det er sånn magic at kort har sånn forskjellige faksjoner, fem forskjellige faksjoner, eller fire, svart, grønn, blå og rød. Og de har liksom ulik, svart er jo død, og blå er sånn der illusionistisk, og grønn er natur, og rød er destruction. Og så kan du bygge decks og draft turneringer og alt mulig sånn, men det er ganske, ganske komplekst da, fordi det er veldig, altså mange av de heltene, du har fem helter i dekken, og de har sånne egne powers som aktiveres over tid, og så kan du gi dem utstyr så at de får flere powers, eller du spiller kort med utstyr, så det er mye, mye mer komplisert eller høyere terskel å komme inn i enn for eksempel Hearthstone. Bygge sin første deck er ganske overveldende, men nå har jeg spilt det en del, så nå begynner jeg liksom å føle litt før det spillet. Høres litt slitsomt ut med den her tre lanes og tårn og vet ikke. Det, ja. Ja. Nei, det, ja, men har du flere helter på laget ditt på en måte? Eller? Ja, du må alltid ha fem i decken din, så du har liksom fem helter. Og hvis de dør, så kommer de tilbake. Så at de er borte en runde eller noe sånt, og så kan du plassere de ut igjen. Er det sånn at de får X-spill og får matchen og blir kraftigere? Sånn som i Dota? Nei, hvis du gjør det utstyr, så blir de kraftigere, men de oppgraderer seg ikke i løpet av matchen. Det så lenge var det ikke kampen. Men det er veldig bra design da, og alt sånn. Så er det en sånn modell da, at du skal kjøpe... Det er en modell som basically er akkurat som ekte Magic the Gathering, at du skal betale penger for hver booster. Og du får kortene, men du skal også selge kortene for penger på Steam-markedsplassen. Og da skal du tjene penger på det, vet du. Da får du selv en cut. Tjener masse på det. Men det er liksom, det er et par kort nå som går for 170 kroner. Noen helte-kort da, som går for opp mot 200 kroner. Hvis man er heldig å få de, så kan du selge de og ha råd til 10 booster, liksom. Men... Men det er noe som Hearthstone ikke har da, for i Hearthstone så kan du bare døste kort, så du får sånn her generisk valuta for det. Mens her så kan du, hvis du spiller draft her, da må du kjøpe fem booster, det koster 70 kroner, og så må du ha to sånne tickets, så du betaler basically 100 kroner for å spille et draftspill digitalt, men da drafter man kort som du da får beholde etterpå. Ja, nettopp, du kan selge kortene. Ja, du kan gå for de sjeldneste kortene i draften og sånne ting for å få høyest verdi på dekken. Og det er mange som har klaget mye på det her, fordi det er mye penger du kan bruke i det spillet her. Men det er ikke mye, du trenger ikke å bruke så mye penger. Du kan spille gratis varianter nå. Du har tilgang til alle kort hvis du spiller novice og sånn. Men det er et veldig komplisert, eller det er veldig annerledes bra tilskudd til de mange kortspillene som er på markedet. Ja, jeg så bare litt på en stream. Det var ganske sånn intimiderende med de tre linsene. Men det er sikkert, når man kommer inn i det kanskje, blitt litt mer... Utrolig bra designet og visuelt og animasjonene og selve spillingen og sånn. UI og alt er super intuitivt når du kommer inn i det. Jeg skulle tro det var bra siden den der Garfield-fyren som lager det. Men det er jo litt humoristisk at han har to spill akkurat ute nesten samtidig. Ja, og det ene, Keyforge, er jo veldig lettbeint og lett å lære egentlig, og det er ikke noe sånn deckbuilding, så du slipper hele det aspektet. Mens det her er jo sånn supertung deckbuilding med et av spill der du skal bruke masse tid på å sette sammen ting. Yes, men det var Artifact fra Valve.
Da har vi kommet, kjære lytter, du som er vår beste venn, og vi elsker at så mange som hører på Lollbanen, var det 100 000, 120? Hva var siste tallet fra TNS Gallup, Lars? 50 000, ikke 100 000, du tar litt feil, men ganske mange. Det er det. Så det er litt rart at det er bare 100 cirka som støtter oss på Patreon, men det er sånn er folk liksom. Okay. 49.990. det er noen tusen, men det er veldig hyggelig at dere velger å tilbringe tid med oss. Podcast er jo veldig vinn. 2018 ble spådd å bli podcastens store år. Er det sånn, Lars? Føler du det at det blir stort for oss? Vi har jo en oppegående Patreon og en jevn inntektsstrøm nå som gjør at vi kan ta oss råd til ting. Ja, absolutt. Nei, jeg vet ikke om det har blitt year of the podcast. Vi driver og venter litt akkurat sånn på Vita-året, tror jeg. Men, og VR-året og sånt der. Men det blir å komme. Jeg føler podcast er litt, vi har en veldig smal definisjon av podcast. Det er litt sånn entusiaster som er glad i hverandre og som kommer sammen og snakker. Og så er det som, tror jeg da at lytterne vil ha, at de føler at de er en del av en sånn kompisgjeng når de sitter der, ikke sant? Og høre på. Mens når du ser disse Facebook, vi er med i noen sånne podcastgrupper på Facebook, så er det jo mye sånne der veldig kommersielle aktører som lager podcast. Og jeg har laget 4 podcastepisoder for Statoil. Herregud, det høres jo dritkjedelig ut. Ja, det er sånn norsk energibransje sin podcast. Ja, ja, ja. Mye. Så jo, det er kanskje podcasten som er, for de har sett en del venner som er random. Og plutselig har de laget sånn her North Pod, og felles sier at det skal hette noe med pod, det er visst nok da blir det populært. Så ja, nei, men det har doblet seg år etter år nu da. Ja, det har jo det. Lyttertallene. Mats, du ble jo sugt inn i dette podcast-helvete av meg og Lars. Føler du at det er et medium du bruker selv uten at du er med i det? Altså, jeg har hørt veldig lite på podcaster, egentlig generelt, frem til i år, vil jeg si. Men i år har jeg begynt å høre på et par podcaster, blant annet den som jeg pimpa tidligere, Last Podcast on the Left. Yeah. Og så har jeg hørt litt på Joe Rogan, noen episoder der. Så ja, jeg tror at 2018 absolutt har vært podcaståret, på en måte. Det var, Ja. Yeah. Nei, men, Den store trenden mange steder er jo sånne her stemmestyrte greier, sånn Google Home og alt det der. Så hvis det liksom eksploderer, så vil jo folk få mer og mer behov for audioprodukter. Hva skjer hvis du sier til Google Home, hei Google, spill siste episode av Lolbua? Det er godt spørsmål. Ja. Ok, vi skal ha nyhetsspalten, og vår nyhetsoppleser stakk plutselig med akutt diaré, eller et eller annet. Han skrev i hvert fall i chatten her at det ble krise. Så da må en av oss lese nyhetene, Lars. Jeg foreslår at jeg kan ta den første. Ok. Du. Fallout 76 har fått veldig mange dårlige reviews, 54 metascore, 2,4 user score, og sinte tilbakemeldinger har haglet den siste uken. Har Bethesda et kjempeproblem med dette spillet? Elder Scrolls Blades har akkurat blitt utsatt til 2019. Tilfeldig? Har Bethesda et kjempeproblem? Ja, det vil jeg tro. Det er selvsikkert ingenting, og de kommer til å kutte support for det her spillet. Han eier 70% sjanse for at de kutter support innen et halvt år, eller noe sånt. Innen ett år i hvert fall. Det er et ganske revet spill på alle måter. Altså, det er en grei opplevelse inni der hvis du spiller alene og ikke møter på folk, og bare liker å gå rundt og utføre oppgaver fra en sånn oppgaveliste, så er det helt greit og litt stemningsfullt her og der. Men det er så revet og skudd sammen at det er så mange feil i det. Ja, folk er veldig misfornøyde, men det er jo en viss sjanse for at noen griper tak i ting og klarer å snu det her og rundt, men sjansen er kanskje ikke så stor, men vi må jo være åpen for at de kan liksom. Ok, ja. Ryktet våre står på spill her, vi må skjerpe oss. Destiny 2 hadde jo en gedigen snuoperasjon som har fungert kjempebra. Det spillet er helt fantastisk bra nå. Så jeg vet ikke om Bethesda har
det er det samme type selskap som kan få til noe sånt. Fordi det hadde jo gått an å fikse det her spillet på et års tid, ville jeg trodd. At man kunne gjøre det til noe ganske magisk. Men det krever en dedikasjon ut. Altså nå har de fått masse penger fra masse folk som er super misfornøyd. Så det er jo masse konspirasjonsteorier også. For eksempel, spillet er jo ikke lansert på Steam. Du Nei. Måtte kjøpe det gjennom den råtne launcheren til Bethesda. Og folk tror at det er fordi at hvis de hadde solgt det gjennom Steam, så har du sånn 2 timers refund vindu, ikke sant? Hvis du synes at det er revet, så kan du få full refund etter hvis du ikke har spilt mer enn 2 timer. At de frykter at det skulle bli ganske mange som benytter seg av den, så derfor så er det null refund muligheter når du kjøper det digitalt via Bethesda. Og så har du denne baggen som de lovte bort i Collector's Edition, som ble erstattet med en eller annen plastpose fra Rema, som de farget svart. Den brukte $200, var det? På denne Collector's Edition. Og så var på et bilde så var det sånn awesome, sånn her tactical pose, og i stedet ble det sånn her tull. Helt, men det er så mye tull de har gjort i denne lanseringen. Så jeg tror at det kan berges. Altså det har et fundament der, så de kan, hvis de fikser spesielt en del av de multiplayer tingene, så kan det fungere, men det kommer til å ta mye tid. Ja. Jeg tror ikke de har like mye sånn backbone som Square for eksempel, som jo ble shamed vilt med Final Fantasy greien sin, og så snudde dem og gjorde der online Final Fantasy sitt helt magisk, hvis nok. Så, ja, den Reborn-kampanjen til Final Fantasy 15. Ja. Europe. Tror du det? Vi driver og snakker om Fallout 76. Ja, du er tilbake. Hva var krisen, Mats? Beklager, jeg var cirka 5 sekunder unna å drite meg ut live på... Det var diaré, jeg sa jo det var diaré. Vi var og spiste på sånn innvandrershop i Narvik, så dette lover jo ekstremt bra for kvelden fra Mats videre. Det var 100% det beste som kom flygende ut. Jeg kjente sånn gassoppbygging i magen, og det var sånn at trøkket ble bare høyere og høyere, og så torte jeg ikke fjerte, for jeg visste hva det ble. Perfekt timer, vi snakker om Fallout 76, da kommer diaréen. Her er et tegn fra oven, det er Gud som kombinerer noe ting her. Magisk. Ja, nei, jeg bruker jo trådlig Reddit hver dag, og det har vært så mange Reddit-tråder med sånn dårlige Fallout-reviewer, liksom. Så det virker ikke som folk er fornøyd med det spillet de har fått, for å si det mildt. Vi får se hva som skjer, om de klarer å berge det. Ja, jeg vil si, ikke avskriv det enda, men ikke spill det nå heller. Altså, gi de muligheten til å fikse det, så kanskje de kan gjøre det. Vi får håpe det. Jeg vil jo at det skal fungere, herregud, jeg ønsker jo ikke spill vondt. Nei, helt enig. Og Fallout er jo veldig sånn... Altså, det er en setting jeg er veldig glad i, så jeg håper virkelig de klarer å gjøre det mer attraktivt. Hva er det der Elder Scrolls Blades? Det er et mobilspill, basically. Ah. Men det skulle egentlig komme i høst, men det har blitt utsatt da. Så det kan hende at Bethesda har... vi så litt på Blades, og så bare, så burde vi se litt med å slippe det nå. Ok. Nytt nummer to, er du tilbake? Skal jeg ta? Ja, jeg kan ta over. Geoff Keighley har sagt på Twitter at 10 nye spill kommer til å bli vist frem på Games Awards 2018, som er 6. desember. Hva er det vi tror kommer? Og kommer Games Awards til å ta over rollen E3 har hatt tidligere? Jeg liker at du spekulerer litt her. Ja, Geoff Keighley er jo fyren som står bak Game Awards, som er en sånn stor, fin sak. Det har jo blitt bedre og bedre, synes jeg. I fjor var det ganske bra. Jeg husker Game Trailers hadde sånn awesome E3-coverage med Geoff Keighley. Det er liksom det jeg husker. Geoff Keighley, han har veldig gode kontakter, veldig kompis med Kojima og mange i bransjen, så han er veldig riktig mann til å dra i gang en sånn stort greie der alle samarbeider, liksom. For det er ikke alltid så lett å få til. Så han er... Mange som synes han er litt sånn tørr og kjedelig, og
Rævslikker, ja. Men han er dyktig. Han har det som må til for å få til noe sånt. Så forrige i fjor var det kjempebra. Det var vel da han Josef Fares kom rett fra flyet drita full og tok over scenen. Det var muligens mer enn alkohol, men jeg vil si. Det var en hyggelig performance, men det er jo blitt et sted for å debutere nye spill, ikke sant? Det har vi alle kjøpt og blitt skuffet av alle disse spillene som skal komme før jul. Så da er det på tide å komme og love nye kule ting. Så 10 nye spill, jeg er jo litt usikker på hva det skulle være. Ja, nettopp. Jeg regner med at 3 av de er sånne kanskje major spill, og så er resten litt sånn mindre. Kanskje noe indie-spill og litt sånn. Jeg tror det. Vi får sikkert se. Og siden vi nevnte Games Awards 2018, så burde vi kanskje komme med en gjetning på hva som blir GOTY 2018. Ja, for de har lagt ut de nominerte til Game of the Year. Ja, de har lagt ut 19.000 kategorier. Blant annet masse e-sports-kategorier som jeg ikke skjønner. Jo, men vi tar stortittelen liksom. Ja, vi tar bare Game of the Year. Og da kan vi si sånn her, Mats, de nominerte er... Assassin's Creed Odyssey, Celeste, God of War, Marvel's Spider-Man, Monster Hunter World, Red Dead Redemption 2. Oh, jeg går for, jeg håper Celeste vinner, bare for å fucke opp hele greia. Med, jeg er 99% sikker på at Red Dead Redemption 2 vinner Game of the Year 2018, etter å ha spilt det i ganske mange timer. Ja, God of War, det er for komplett. Det er for komplett. Ja. Det er et mesterverk. Masterpiece. Jo, ja. Jeg har jo ikke spilt det så mye, da. Jeg har jo fremdeles... Jeg kommer meg ikke på hesten, så... Og de her spilte, er det Celeste og God of War, liksom. De er tror jeg. Det er så utrolig, altså... Jeg har en sånn her warhorse som hest, som min hest i Red Dead, sånn her svært fjell av en hest. Og jeg har drept så utrolig mange folk som står på veien og spør om hjelp, så kommer jeg galopperende, og så tar de liksom et skritt ut i veien og liksom vinker til meg, og så rekker ikke jeg å svinge unna, så bare moser det med hesten og drept dem. Det har sikkert skjedd 5 ganger, jeg kødde ikke. Det er helt magisk. Hesten min er en drapsmann. Yeah. Men, ja, kanskje... Da vet vi hvem vi gjetter på, Mats. Hva gjetter Jon Cato? Nei, jeg tror jo Red Dead vinner, altså, jeg er redd for at det kan bli en sånn her amerikansk upset med den der middelmådigheten God of War, men vi får se. En middelmådighet? Oi, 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 ja. Ja, apropos Red Dead, Red Dead Redemption 2 Online har fått en litt tvilsom start. Spillbasen er veldig frustrert over økonomien i online-spillet. Et eksempel er som følger... Hvis du selger en gold wedding ring i en butikk, så får du $1.15. Hvis du skal kjøpe en boks med baked beans, så koster det $1.50, altså mer enn det du selgte denne guldringen for. Og en Mauser-pistol koster $1,000 i våpenbutikken. Blir dette GTA Online på nytt, med shark cards og andre tvilsomme microtransactions? Ja, herregud. Jeg tror vi er på gang igjen. Jeg tror vi er på igjen. Jeg vil tro det. Det er veldig skummelt, for jeg hadde jo håpet, i og med at du har sånn leir, ikke sant, i singleplayer-delen, at de skulle lage, kanskje bli litt inspirert av survival-spillene, at du kunne gå sammen en gjeng, altså vi kunne lage en lolbua posse, og så bygge den leir, og så at vi må forsvare den leiren. Vi kan ha en NPC-er som liksom vokter den for oss, og så må vi beskytte den, og lage sette ut felle, og litt sånne ting. Sånn som i Rust og Conan og sånne ting. At spillere har ulike leirer rundt omkring, og herjer og har influens i regionen, eller et eller annet. Men i stedet så er det jo bare ganske generisk, akkurat som GTA Online. Det føles veldig bare bones. GTA Online har i det minste heists, som er sånn, i hvert fall bitter. Ja, men det kom 2 år etter GTA. Nettopp, det tok jo kjempelang tid før det kom. Så jeg tror det blir litt samme greie her, at det vi har nå er veldig sånn her skikkelig bare bones, basic generisk, og så bygger de kanskje litt på det. Men de har jo tjent så mye penger på GTA Online. Ja, de er så mye penger i det at jeg tror ikke de endrer så mye dessverre, fordi folk er suckers og vil... Men et spørsmål om det er like charmerende å spille i den westernverdenen som i den GTA-verdenen. Det skal sies at jeg har ikke spilt online selv enda, men jeg har allerede sett veldig mange morsomme klipp som involverer lassoer og
Griffin av spillere. Ja. Så ja. Han Ståle spilte jo med en høy folk, blant annet våres producer, han Kenneth, ja. Mm. Og Cobra Car, og det, de hadde det ganske morsomt. Det magisk å se Ståle spille online, for han får helt til å skyte vennene sine i trynet, og sånn, eller i lyggen og sånn her, og late som ingenting. Det anbefales, men jeg synes ikke det er så kjempekult. Det er liksom å drive og ri rundt hele tiden, det er ikke det samme som å kjøre rundt i en bil og bare bose på. Det kräver lite mer. Det går mycket saktare. Ja, det är väldigt mycket. Ja, det var en ting. Det var en person som kom med ett gott poäng. För när du spelar sån online mod, sån som sånär team deathmatch aktiga grejer och sån, så ser du ju inte fina spelare på kartan för du har skutt dem i trynet och sån. Men när du spelar den här roaming, hvor du bara är och du är inte någon mod, liksom, då ser du ju namnet på alla spelarna, så det är väldigt lätt att finna folk och ta dem i en första säng. Så det var noen som foreslo at det burde være vanskeligere å se folk i roaming, eller å skille spillere fra NPC. Det kunne gjort det mer interessant. Ja. Det synes jeg var et poeng. Det er jo fortsatt beta, så det er jo mye de kan, eller en del de kan endre på. Men for meg så ble det sånn, altså jeg har så mye respekt for den verden når jeg spiller singleplayer, ikke sant? Jeg prøver å være forsiktig og passe inn, og jeg følte at den verden var så levende at jeg liksom trådde litt varsomt der, og for jeg føler at jeg har sett spor etter meg. Mens med en gang jeg begynte å spille online, så ble det sånn her, hele verden er bare, det føler jeg malplass, jeg vil ikke færre å herje rundt og tulle sånn her i denne verden. Det blir bare tull, synes jeg. Ja. Blir for barnslig for Jon Cato. Springer ut og skyter og tuller. Det ble det. Men ja, nok okay. om det. Vi får se hvordan det utvikler seg. Spill musikk. Sikkert bra for de som liker den slags. Da har vi kommet til ukas anbefaling! Det var favorittspalte, fordi da sprer vi glede. Bortsett fra når, ja, vi får se om Lars har vært hos tannlegen i det siste, eller... er det Rema? Kan du røpe, Lars, er det Rema denne gangen, eller er det lokalt kultin? Jeg anbefaler i dag en bok som jeg leste for andre gang, faktisk. Ja. For jeg fant ut at det hadde kommet en oppfølger jeg ikke hadde lest til boka Blindsight av Peter Watts, som er en litt sånn hard science fiction greie. Peter Watts er en marinbiolog. Da, når jeg hører marinbiolog, så tenker jeg med en gang på en George i Seinfeld. I Seinfeld, ja. Som å være redd den der. He was angry that day, my friends. magisk. Men her har vi en ekte, tror jeg, marine biologist, som har skrevet en del greier fra havet. Han har en trilogi eller noe sånt. Jeg leste en av de. Hun synes det var helt ok for mange år siden. Jeg husker ikke hva den heter. Men så har han også en serie oppe i verdensrommet hvor det er veldig mørkt og dystert. I verdensrommet? Wow, det er ok. Det var en original take på verdensrommet. Ja, men det er ganske originalt. Menneskene har vekket opp vampyrer, blant annet. Oh, jeez. Jeg synes det var sci-fi, det her. Du sa det var hard sci-fi. Hard sci-fi? Ja. Vampires from outer space, hard sci-fi. Ja, men det han har veldig mye morsomme ting. Vampyrene døde ut fordi de var allergiske mot rette vinkler. Det er liksom en god forklaring av hvorfor de døde ut. Det er derfor man får rundt med kors, fordi de liker ikke sånne ting. Men nå har de funnet noe sånn her... Jeg tror de har bare funnet gammel DNA og liksom vekt dem myke opp. Vinkler. Men de her vampyrene er sånn 4 ganger mer intelligente enn mennesker, veldig skummelt da. Så de er selvfølgelig sjef på det. Vampyrene er sjef på det her manned mission. Alle blir livredde og holder på å flykte når de ser at hovedpersonen er en fyr som har hatt sånn der enorm sånn MS eller et eller annet, måtte skrape ut halve hjernen sin da han var liten, så den har de stappet full av sånn der cyberware ting som gjør at han er veldig flink å observere ting. Han er liksom reporteren, kanskje en slags journalist, med skal liksom få med seg alt og melde fra tilbake til jorda. Så har du en lingvist ombord som har splittet personlighet. Hun har sånn 4 stakker opp i hodet, og tilsammen så kan de alle språk i verden. Det er sånne her, veldig mye rare ting. Et originalt crew, det er ikke Star Trek. Det høres mer som Red Dwarf enn Star Trek.
Ja, det er veldig unikt utgangspunkt som på overflate kan høres litt weird ut. Men plutselig en dag, så, eller de oppe i verdensrommet og flyr mot en ukjent intelligens oppe i verdensrommet, for plutselig en dag så dukker det opp sånn 60 000 satellitter rundt jorda, omkrans jorda, bare flash, tar en sånn bilde eller den gjør eller et eller annet. De tror den bare fotograferer hele jorda samtidig og fanger alle signaler, så lurer jo folk angst og lurer på hva det er, så finner de et nytt signal som de jakter etter, og så finner de opp og finner, og det blir veldig Cthulhu in space og mørkt og weird og veldig mye om menneskets utvikling og filosofi og veldig mye morsomt. Og nå er jeg i gang med bok 2. Bok nummer 1, Blindside, var helt amazing. Jeg skal ikke spoile så veldig mye, men det jeg sitter mye og slår opp. Heldigvis har jeg jo Kindle, sånn der du kan holde inn på et ord og finne ut hva det betyr, for det trenger du. Og jeg bruker en sånn avansert ord hele tiden. Bruk veldig mye avansert ord, og mange av de finner du ikke igjen når du holder inn. Det står, Wikipedia har ingenting på det her, så du må bare liksom... Vil du lage en artikkel om ordet? Bare regne med at, ok, de ordene det er satt sammen av, det får du liksom slå opp. Men det veldig bra, veldig hard, veldig tøysatt, veldig skummelt av og til. Og, eller ikke tøysatt, men det er virkelig tøysatt, sånn som du hintet til JC. Ja, det hørtes litt vel tøysatt ut. Hva betyr blindsight da? Har du slått opp det? Blindsight er når du hjernen din lurer deg til å tro at du er blind. Men hvis noen kaster en stein etter deg, så dukker du unna automatisk, fordi liksom, instinktene dine er liksom... En stor del av det. Vi driver jo tur at vi bestemmer oss. Hvis vi rekker ut handene etter vann, så vi tror vi gjør det bevisst, men hvis du liksom måler hva de nerveimpulsene begynner å gå, så går de jo før vi har tenkt tanken, og det er mye sånn da. Sosialt bilde, ja. Hva er egentlig våres identitet? Hvor stor vilje har vi, og så videre. Så det er morsomme ting det tar opp. Interessant. Ja. Yes, jeg kan ta min før Mats skal anbefale en sånn innvandrerbutikk i Narvik. Sånn. Innvandrergatekjøkken i Narvik blir vel det siste her. Jeg skal ta, jeg har jo ligget syk, sett mye rart, pløyd meg gjennom flere sesonger av ting og tang i løpet av 3 døgn. Og noe av det jeg likte best var jo denne serien som går på NRK nå om Orderud-saken. Fordi jeg husker jo når den Orderud-saken pågikk, så var jo, det var så massiv mediedekning at du ble jo helt sånn her, jeg fikk litt sånn her aversjon mot det. Bare, ja, ok, en sokk og en gård og en sånn gårdstvist og en tidligere nakenmodell og... Ditt og datt, det ble liksom sånn der farse. Det var vanskelig å tenke seg at Orderud-saken var faktisk ekte, synes jeg, på 90-tallet og starten av 2000-tallet når det foregikk, fordi det var sånn mediesirkus. Mm. Så jeg fulgte aldri helt sånn ordentlig med på det, for det var så sinnssykt mye dekning av det. Så nå har jeg sett en veldig grundig dokumentar der, som tar for seg de rettssakene, og også i dag er det vel siste episode der de liksom etterforske litt på nytt. Jeg vet ikke om de kommer frem til noe nytt, men det er jo en veldig fascinerende sak da, med disse to gamlingene og datteren av dem som blir skutt og drept av to typer revolverer hjemme i kårboligen sin utenfor Oslo her. Og han sønn som bor rett nedfor på gården, og kona hans som blir anklaget for det, sammen med halvsøstra til hun kona og en type som hun bodde med på Frogner i Oslo. Og det som de har i den serien er jo at de har fått frigitt alt ble tatt opp på video i lagmannsretten, den første anken da, oppe i Hamar. Så det er veldig mange klipp der fra rettssaken da, med forklaringer der du får se de tiltalte og vittner og alt mulig sånn. Så det er ganske spennende. Er det sånn making a murderer? Er det en sånn person som skal... Det er... Ja, det er en sånn person som liksom reiser ut, men han er ikke sånn jævla in your face, som ofte er i disse amerikanske. Det er ikke en sånn tydelig vekting en eller andre veien. Nei, han er ganske flink å være nøytral. Ja, han er en nøytral reporter. Han var reporter under de originale sakene for lokalavisen der oppe, og så nå skal han gå igjennom sånn. Jeg snakker med de opprinnelige etterforskerne, og de får utlevert bevismaterialer, og ser på telefonlogger, og alt mulig, så det er veldig sånn edruelig fremført, men de, herregud, for et
vad ska jag säga, ett spindelväv av drit som väves runt det. För jag skönjer ju egentligen att det blir dömt, för här är det mycket tillfälligheter och ting som, alltså det är så många ting som väger mot dig för det här då, i det vi får hört att det kan ju möjligt ha de bägge de två, Ardelu som Veronica och han Per, de hävdar ju fortsatt att de är oskyldiga och vill ha saken genomtatt. Och det är ju också väldigt, hvis du har suttit 20 år i fängsel, så tänker jag att det är bara fuck it, låt mig gå vidare med livet sitt. Men de bara, nej, nu ska jag ha upp saken igen. Så, ja. Ja, det är det som gör att, som skurrar så sinnsjukt. För jag är också uppdaterad på att se alla episoden. Så varför... Men det sa ju han O.J. Simpson då. Han skulle liksom komma och besöka de som fanns i äkta morgon. De fanns ut kan du alltså gjorde. Ja. De har ingenting att tappa på. De är orderfolkene. De är allerede dömt. Så, de kan liksom inte gå i fängsel på nytt. Så. Ja, gott poäng. Ja, men det är fascinerande. Alltså, speciellt med kontrast det där Staircase och Making a Murderer och många av dessa amerikanska. Så den här... Det är ju mycket närmare, ikke sant? För det är ju här som vi bor och så är det mycket mer edruligt fortalt. Det är lite som den där fälle Kevin som jag snackade om tidigare, om de där två svenska barnen som blev drömt för att dräpa en liten unge för många år sedan. Det är väldigt ryddig tatt upp, syns jag. Så väldigt bra dokumentär. Utroligt spännande. Jag blev sittande och binge den skickligt. I feberdrömmen, så du har såna helt feila fakta nu på. Ja, massa feberfantasier om Veronica och Kristin och alla de andra involverade här. Kristin, ja, hon var lite nice, okej det. Hon var ju tidigare nakenmodell och smokeshow-modell. Smoke show. Fem fatal, en äkte fem fatal. Som var väldigt, väldigt dålig att placera dynamit och tänk då, det här är ju när vi sitter och snackar om Make a Murder och sånt. Tänk hvis Veronica Orderud sitter og hører på deg, eller Kristin. Det er jo fullt mulig. De kan gjøre det. De skjønner det. Hei, Kristin. Hei, Veronica. Hei, Per. Hei, Lars. Hallo, Per. Det jeg lurer litt på, Veronica og Per, er hvor dårlig kledd de var. Var alle kledd så kjipt? For når du ser de bildene fra før i tida, det var mest hafaste påkledninger noen gang på de her pokalene. Ja, det var väl lite taktikeri det. Per gick alltid i så strikka genser så jävla varmt ut i de rättsalarna. Ja. Och det där han där Toska fick det från. David Toska. Ja. Klart. Ja. Det var så väldigt etnisk norsk ut. Det är bara sånt folk som dräp och stjäl, de går klädd i strikka kläder. Ja. Det finns säkert en sån gammal Se och Hör-reportage där O.J. Simpson får en sån där lusekofte för att Se och Hör, tänker jag. Wear this, it will make you look innocent. All right, Mats, är det dopapir som ska anbefales? Är det kebab i Narvik? Vad är det du ska vi håller oss i TV-världen, för jag håller på att se Generation Kill på nytt igen. Oh. Det är då en HBO miniserie från 2008 på 7 episoder, beklagar. Den är baserad på en bok av samma namn, skriven av Evan Wright som var en Rolling Stone journalist. Som blev embeddet med US Marines. Det är då berättelsen om 2003-invasionen av Irak. Och så får vi lov att följa Recon Marines som är liksom lite coolare än vanliga Marines, lite mer specialtränat. Och han har Alexander Skarsgård med. Han spelar han Brad the Iceman Colbert. Har du sett Generation Kill? Jag har sett den för länge sedan, ja. Ja, för jag såg den när den var ny i 2008. För det var David Simon som har skrivit TV-serien. Han har ju The Wire som är ja, nettopp The Wire, alla som alla känner han från. Och jag såg den när den var ny och likte den väldigt gott, men hade liksom hade glömt av hur mycket bra humor. Och jag tror att Generation Kill är en av de mest realistiska TV-serierna för att få ett inblick i det moderna militäret och hur mycket griseprat det är och liksom hur useriös man är mens man väntar på att nästa ting sker liksom. Ja. Och så är det väldigt fascinerande att se hur de officerarna som är lite högre upp, de har ju lust att få uppmärksamheten från officerarna som är ännu högre upp. Så de har ju väldigt såna ambitiösa planer, gör kanske lite riskabla ting, men de är ju aldrig själva i någon reell fara. Det är ju
fotsoldatene som er i fare, så de gjelder sersjantene som er hakket, som er under de igjen. De har jo bare lyst til å holde soldatene i livet og hate de her offiserene som har ambisiøse plasser, så det er sånn veldig sånn morsomt spill. Det er jo, ja, vi ser det helt fra Vietnamkrigen av, det var jo... Ja. Og så er det jo noen som bare er inkompetent, men det er liksom, det er så bra dialog, det er så, det føles så... Det som jeg synes jeg husker også, eller kanskje jeg husker feil, det er jo det at det er liksom, ofte når vi ser sånne serier med amerikansk militær og sånn, så er det sånn, de har så teknisk perfekt utstyr og alt er bra, men så her var det mye mer sånn shabby, de måtte liksom skaffe batterier selv, og ting funket ikke, og det var liksom, improvisere ting. Generation Kill er motpolen til Band of Brothers. For Band of Brothers er det liksom Airborne Rangers er liksom, de er en perfekt unit, de får ting til å fungere, de er liksom, mens dette er liksom, jeg tror dette er mye nærmere virkeligheten, om hvordan det er liksom, de mangler batterier til night vision goggles, så de kan ikke bruke de hele tiden, liksom, de må kjøpe utstyr til sin egen Humvee, Alexander Skarsgård sin karakter må jo kjøpe sånn pansring til tårnet. Ja, han sitter liksom og venter på at pakken skal dukke opp før de skal invadere Irak. Ja. Så det er, hvis folk gikk glipp av denne tv-serien når den var ny i 2008, så er det absolutt verdt å sjekke den ut, for det er mega kvalitet. Alright, tre anbefalinger der. Boka Blindsight av Peter Watts med vampyrer og andre bizarre ting i verdensrommet som utvikler seg til en filosofisk fabel med masse til ettertanke og godt engelsk språk. Generation Kill om operasjon Desert Storm er det vel, eller en av Irak-krigene. USAs styrker der, fortalt fra et veldig usminket og rått synspunkt. Og til slutt, Orderud-gåten på NRK. Det kan ses via NRK sine nettsider. En oppsummering og ganske detaljert gjennomgang av hele Orderud-saken med intervju av veldig mange av de involverte. Jeg liker at du lager sånn perfekt sånn der bak-kovre-beskrivelse av... Jeg er ikke flink. Levlet opp professionaliteten nå som vi er, tross alt er på Patreon og tar penger. Altså folk betaler oss penger for det her, da må de få litt kvalitet, synes jeg. Absolutt. Eller trenger de egentlig det? Lytterspalten er vårt siste stopp på dette hurtigtoget mot Nordpolen, der vi skal feire jul med nissen og nissemor og alle hans alviske venner. Hvorfor er alva på Nordpolen? Jeg ville tro dverga var bedre skikket for å stå og bygge disse lekene enn alva. Ja, så de tåler veldig bedre. Skulle tro at orka draga også var i nærheten av... Rine, kanskje julenissen er Sauron? Nordpolen. Vi er inne på noe her. Vi har masse lyttere, og vi har et ganske åpent program. Du sa at du helst ikke ville ha julespørsmål, men det er veldig sånn omvendt psykologi, for da blir det jo nesten bare julespørsmål. Det første spørsmålet var selvfølgelig julerelatert. Ja, ja. Jeg kan begynne med Rolf Helge Øvergård Ingebrigtsen, jobber og bor i Harstad, er producer i våres Patreon. Han spør, hva er favorittmaten på julaften? Her i gården er det diverse viltkjøtt det går i, og det er litt sånn utradisjonelt, føler jeg, på julaften. Ja. Han spiser reinsdyr, nei, vet ikke, elg og ræv. Er ikke han kokk også, han Rolf Helge? Ja. Så kanskje han vet noe om ribbe vi ikke vet. Eller kanskje han har stått og laget ribbe i halvannen måned i denne restauranten på hotellet, og er ganske dritlig av ribbe og finne kjøtt når julaften kommer. Godt, ja. Tror jeg. Min favorittmat er kanskje ribbe, sånn, ja, god ribbe med saus og alt det der, men problemet er at man blir så jævlig mett, blir så sykt. Det har jo selvfølgelig med hvor mye man spiser, men liksom, hvis jeg hadde spist sushi, jeg hadde ikke blitt sånn her kvalm og måtte ligge på sofaen, liksom. Så det er noe med denne ribba, og hvor det er svore og alt det der. Ja. Så det er jo ikke bra. Det er jo ikke bra for kroppen. Det føles ikke sunt. Nei, det gjør ikke det. Kanskje vi må ta vri om litt her. Ja. Mats, er du ribbemann? Våre familie bruker alltid å ha både ribbe og pinnekjøtt. For vi har ganske mange på besøk som har forskjellige preferanser. Så jeg bruker alltid å spise begge deler. Men i det siste så har vi... Blander det på tallerken eller to? Nei, du spiser en runde med pinnekjøtt, og så tar du en runde med ribbe. Men faderen har fått tak i en fyr, en pinnekjøttfyr, som han kjøper det hos, liksom, han kjøper det ikke på butikken, liksom, som vanlige bønder.
Så han er en awesome fyr som, og i fjor var det så absurd bra pinnekjøtt, så jeg må nesten si pinnekjøtt akkurat nå. Ja, jeg har spist pinnekjøtt i dag faktisk. Jeg har spist pinnekjøtt 3 ganger i år allerede, og jeg må si at nå er jeg dritlig pinnekjøtt. Jeg alltid, jeg var jo ribbe var det vi hadde når jeg vokste opp, jeg likte aldri ribbe noe særlig. Du trodde jo at det var en ful. Jeg trodde det var en ful helt til jeg var 25 år. Det var en sånn diger ful som var laget. Men jeg har aldri brydd meg om hvor ting maten kommer fra, fordi det er bare noe som skal konsumeres og bli til energi. Men akkurat den ribba, jeg spiste masse sosissa, var det jeg spiste på julaften som regel. Sosissa og potet og ketchup. Helt til jeg var lagt opp i 10-årene og begynte å smake på den ribba. Det var ikke så veldig god, synes jeg, men jeg spiste den hver jul. Det var lukta liksom jul. Det var mer lukta enn smaken. Men så min familie som jeg gifta meg inn i her, de har vært sånn pinnekjøttfamilie, og det synes jeg var kjempegodt. Og det er akkurat som mat, så er det, de får det fra en sånn kar på Vestlandet, og ditt og datt, sånn elaborat historie om det. Så det jeg synes var kjempegodt, men akkurat i år, nå spiste jeg pinnekjøtt først, når vi var ute på lutefiskkveld, Lars. Det var ganske mediocre. Og så spiste jeg pinnekjøtt på den kvelden vi var på, da var jeg begynt å bli syk. Så det smakte heller ikke så mye. Det var sikkert kjempegod. Og så spiste jeg pinnekjøtt i dag, og det var ok det også, men det var liksom... Magien mangler. Jeg tror kanskje jeg har mistet smaken for pinnekjøtt. At det ikke er... Jeg synes ikke det er så godt. Så nå skal vi feire jul i New York i år. Og da blir det kalkun. Så der tror jeg på at kalkun blir mitt nye foretrukne julemåltid. Ja, vi har alltid kalkun enten på... Ja, men herregud, har dere kalkun, pinnekjøtt og ribbe? Hva er det for en familie? Jo, men vi har ikke kalkun på julaften. Det har vi på... Okay. Enten andre juledag, eller i romjula, før nyttårsaften. Ok, ok. Og det er også, men kalkunen er magisk, med en sånn skikkelig god saus. Hva kan dere ha på nyttårsaften da, Mats? Det er da vi av og til har kalkun. Dere har jo brukt opp alt, hvis dere har det andre juledag, og litt før nyttårsaften, så hadde dere hatt kalkun. Nei, men det varierer litt. Noen ganger har vi det på nyttårsaften, noen ganger har vi det i romjula. Get your story straight, motherfucker! Og så har de lutefisk til lunsj hver dag, og... Ja, vi har ikke, kalkun er ikke fast, den flyg frem og tilbake i romhjula som et ustoppelig missil av deilig kjøtt. Alright, neste lytter. Ja, men vi er ikke ferdige. Jeg kan ikke holde på, det er mer julespørsmål. Okay. Jeg skulle si at jeg feier jo til Sverige på julaften. Ja, da er det sild og knekkebrød og sånn. Ja, men de har sånn, mer sånn tapa, sånn der julbord. Ja, det er, du får alt mulig, og jeg synes det er veldig synd på de som har laget det, for det er sånn her gigantmengde. Det er sånn, innvandrerfamilie lager sånn her stormiddag til 40, liksom. Og det fikk vi som var 5 stakk. De lagde alt for mye. Så, men jeg håper ikke de sliter seg ut like mye år, men da var det litt ditten og litt datten og svære bord og plutselig laks, og så er det jo selvfølgelig det der poteter, nå skal vi ha potet til sånn her flatbrød og veldig mye rart, litt sånn random sauser. Jeg har fremdeles ikke skjønt det. Jeg skal følge mer med i år, drikke mindre akkurat. Adrian Haugen lurer på julebord med jobben, yay or nay? Ja, det var veldig gøy på jeg digger det. Ble det noen skandaler? Var det noen som skjelte ut sjefen? Eller cleaning? Hva er det? Nei, sjefen gikk før vi liksom begynte å drikke ordentlig, så de slapp unna, for å si det sånn. Nei, men det var veldig koselig. Vi var på Scandic i Harstad første gang jeg var der, og de hadde svært sånn Las Vegas-show med live blåserekke og sånt der. Jeg trodde at det skulle bli helt forferdelig, men det var ganske kult. Og så begynte vi å danse, for det ble sånn der funk-avdeling i denne konserten til de her folkene. Så da var det opp og stå og danse. Første tidene var de første og siste. Første som begynte å danse, og siste som slutta på julebordet. Så det var kult. Mest hardcore. Vi var faktisk hardcore. Veldig god stemning. Og god mat også. Så jeg er veldig for det. Men ellers blir det ofte litt kleint. Det blir det. Men, er det noe julebord i oljebransjen din, Mats? Vi hadde det noen år tilbake, men nå går det så dårlig at vi har ikke råd. Ja. Det har vært veldig lite. Før så hadde vi sånn sommerfester og julebord og sånn julefest, men det har vært lite av det. Ja.
Jeg er jo i den kjedelige posisjonen at jeg er han sjefen som skal arrangere de her julebordene for de ansatte. Så det er jo er mye, det er jo ikke stress, men det er jo, i år så har vi vært så opptatt, vi er midt i crunch, vi skal jo bli ferdig med det spillet vårt ganske snart. Mm. Så jeg har liksom ikke lagt inn og satt av noe tid i desember, så vi har liksom utsatt det julebordet. Men ellers så pleier vi bare å sånn, gå ut og spise. Det er sånn, jeg jobber med så mye yngre folk, og jeg føler at den der julebordfylla er ikke noe ettertraktet der. For vår generasjon, Lars, det beste i livet var jo å kunne drikke seg full på andres liten regning. Det var jo ultimate målet med alt. Det var å havne på det beste stedet. Å, nå er det fest, og jobben betaler alt. Drekka, mens det er liksom ikke den samme holdningen lenger, så... Ja, det er litt sånn. Det var litt sånn på fredag her da. Det var, ja, det er mye artige julebord i gamle dager når jeg ikke var sjef da. Når jeg bare kunne slentre inn og være med. Jeg husker spesielt et julebord, det var jeg som... Jeg er klint på julebordet, men sånn 5 minutter før vi begynte å kline, så hadde du jo spydt ned dressen til en annen dude. Jeg husker jo stå og dansa med en sånn dude, hun var litt sånn dårlig, og så bare plutselig så bare, det var sånn 11 av spyd ned hele dressen av sånn ned på gulvet. Men så var hun ute og vasket seg litt og skylte munnen, og da gikk det helt fint å kline. Så ja, julebord min annen side. Nice. Ja. Skal vi ta en Erik Berge Hansen? Ja, hvis du vil. Ja. Er det innenfor å bruke yay or nay? Ja eller nei? Han reagerte da på Adrian Haugen som skrev yay or nay. Så klarer ikke å hisse meg opp. Si yay or nay. Det er selvfølgelig innenfor, det er et fritt samfunn. Så du kan bruke hva du vil. Du kan si hva du vil, bare stå innenfor det og være beredt på å ta konsekvensene. Ja. Han Peter Parker? Han skal Peter klage Parker. På Lars sin dårlige anmeldelse av spillet hans. Han spør da, jula, biltema eller Claes Olsson? Hvordan av de svenske dingsbutikkene tror vi er mest kynisk og har dårligst arbeidsforhold? Det er vanskelig. Det er vanskelig. Jeg tipper biltema har det skikkelig. Men er biltema svensk? Nei, det er litt usikkert. Vi bare... Men han, vi kjenner, han Andreas Kristensen har jobbet på Biltema. Og han, når han bodde i Trondheim, og det var visst nok utrolig trasig, så da sier jeg Biltema. Altså, ja, jula, men liksom, jeg vet ikke. Jeg tipper, for å være litt sånn kjedelig og korrekt, så tipper jeg det varierer veldig hvordan butikk det er. Hvordan management det er. Ja, og så finnes det jo noe som heter Kjell & Company også nå, så der er det sikkert også... Det, men det er jo en sånn dingsbutikk. Ja. Jeg vet ikke, vi trenger en tyster her. Har du noe insight? Jeg sier IKEA. IKEA, uten tvil. Oh. Nei, IKEA, det har jeg hørt, er veldig bra. Ja, er det bra å jobbe der? Ja, de IKEA Furuset og sånn har... Jeg kjenner flere som har jobbet der. Som okay. er veldig fornøyd med det. Ta tilbake. Ja, jeg vet ikke. Jula tror jeg kanskje er verst. Uten at det men, kan bli grunn. Ja. Men det folk bør handle på... Men nå i desember så håper jeg jo alle færre å handle på jula. Det har jo ikke noe med jula å gjøre, da. Det heter jo jula. Gå videre. Ja. Vegard Syvertsen, hvem i dagens sending er morsomst, kjekkest i best form og eller smartest? Ja, det er jo jula som må avgjøre, ikke vi. Nei. Ja. Vi må ha en poll. Av dere to, siden Mats sitter og drypper diaré ned i trusa sin nå, så akkurat i dag er Lars i best form. Ja, det tror jeg vi kan trygt konkludere. Ja, jeg har vært og trent i dag også, så jeg er veldig god form. Ja, veldig bra. Skal vi se. Frode Oppsal, har dere noen gang oppsummert antall timer tilbrakt i spill og ført at livet rant bort, eventuelt var verdt det? Han bruker fort 100 timer spill på AAA-titler, og det blir jo grovt regnet 4 dager av livet. Ja, Frode, av og til så får man krise, ikke sant? Du ser, oi, nå har jeg spilt 800 timer av Destiny, og så begynner man å lure på, hva er det her verdt det? Mest sannsynlig så er det jo ikke verdt det. Jeg har faktisk svaret. Ja. Hvis du koser deg mens du holder på, så er det 100% verdt det. Ja. Det er hvis du bare satt ingenting å tenke litt... på. Men hvis du sitter og spiller og har sånn uggen følelse, det er jo litt kjedelig. Ja, nettopp. Da har du kanskje et issue. Jeg husker
noen ganger når jeg spilte World of Warcraft og raidet, så var det sånn, det var raid to ganger i uka, onsdag og søndag, og så var det sånn, uff, det var liksom, det var som en jobb. Du følte du måtte dukke opp, for du var en del av raid-teamet, og da tenkte jeg sånn, ja, dette er ikke bra, vi tester stopp. Så, men hvis du koser deg, hvis du sitter der nede og spiller Red Dead 2, og du bare målkoser deg, selvfølgelig er det verdt det, det er jo ikke noe å tenke på. Det er jo en hobby du trives og koses med. Det er jo timer som du skal bruke på, uansett. Hvis du har 6 timer å slå ihjel hver kveld, så du kan se gjennom alt i Hotel Cæsar, liksom. Er det, verdien er jo, ligger jo i hva du henter ut av det. Så du kan lese bøker, du kan se film, du kan høre på musikk, du kan se porno 6 timer hver kveld og onanere hvis det er det du foretrekker. Du kan sitte og stirre i veggen og bare tenke. Altså, det er timer. Men da burde du ikke si det til noen hvis noen spør hva du gjorde i går, og hva du liker å gjøre. Nei, men det er timer du skal bruke uansett, på et eller annet, så er det jo, altså alle får jo en krise med at de føler, herregud, nå sitter jeg og kaster bort livet mitt på å lese disse Harry Potter-bøkene som blir dårligere og dårligere, men jeg må jo lese ferdig, jeg har jo begynt, og så videre. Det er alt mulig kan jo forårsake sånne kriser. Så ta det ikke så seriøst, bare tenk på at du har, jeg vet ikke hvor gammel han er, hvor gammel tror du ikke han Frode Oppsal er, la oss si han er 30 år, du har kanskje 10.000 dager igjen å leve, 24, kanskje har du 240, la oss si du har 350.000 timer igjen av livet ditt, så du skal jo bruke dem på et eller annet, ikke stress så mye med at du kaster dem bort, hva er det optimale du kan bruke de 350.000 timene du har igjen av livet ditt på? Som gjør at når de timene tar slutt, så er du mest mulig lykkelig. Jeg vet ikke. Ja, nei, det er jeg jo helt enig. Glem å snakke med familie, de den der onkelen og tante du burde ha snakket med, bare drit i det. Spill litt mer. Det er jo bare timer i, liksom, og ingen blir å huske deg om 100 år, liksom. Ingen blir å tenke på deg uansett. Det er så mange som angrer på dødsleie, at jeg skulle tilbrakt mer tid med barna og kona og ditt og datt. Men tenk på han der ene karen som brukte all tid på barna og kona og sånn, som ligger på dødsleie. Jeg klart jeg fikk aldri runden av Red Dead Redemption 2. Det var jo en sånn treningsekspert, som apropos sånn jogging og leve lenger, så sa han at de årene du får av å jogge ekstremt mye, de du får tilbake på slutten, liksom, det er veldig lite tid å snakke om, og den tiden bruker du sannsynligvis opp på å jogge, så du bør være veldig glad i å jogge hvis du bruker det som unnskyldning for å leve lenger. Ja. Gjør ting du liker å sette pris på. Og så tar vi han Marius Krinnan. Hvem er den av dere som eier flest uspilte spill? Jeg tror jeg tar den på Steam. Jeg har rundt 500 spill på Steam, ser jeg. Og det er veldig mange jeg ikke har spilt. Så jeg vet ikke hvordan du ligger an, Jon Kato. Jo, jeg har vel et par hundre. Jeg har sikkert bare spilt eller to tredjedeler. Jeg tipper hvis jeg skulle gjette, så har jeg spilt rundt en fjerdedel av spillene mine. Jeg har jo en koffert full av Nintendo DS-spill som jeg aldri har spilt. Ja, det er sant. Du har mye. Som promo, men det er ikke noe jeg har brukt penger på. Nei, du har fått det gratis. Ja. Det skal sies at mange av de spillene her har jeg kjøpt på sånn sånn salg, da. Og tenkt sånn, dette skal jeg spille. Og så har jeg kjøpt opp salg, og så har jeg ikke spilt det. Ja. Jeg hadde også en stund veldig mye sånne promogreier fra spillselskapet, men jeg har prøvd å gi de bort litt sånn underveis. Men det er ganske mye spill i kjelleren. Men jeg ligger nok etter dere siden jeg ikke er sånne Steam-kar. Jeg bare har noen få spiller. Skal vi se, vi nærmer oss slutten her, folkens. Frode Oppsal har en bonusobservasjon siden vi var litt sen å komme i gang. Han nevner Jon Kato og heliumsballonger i fylla. Han mener at stemmen din pitchet veldig opp etter pinnekjøttet sist. Han trodde det var en pikepodcast han hadde i ørene. What? Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg la ikke merke til det selv. I don't know. Så det får bli en fin fornærmelse. Og til slutt, Mats Halvorsen, hvordan spiller jeg i våre Stack of Shame? Jeg vet ikke. Mortal Kombat X, det er veldig lett for meg. Ja, Lars, du har jo og nå, ja, eller ja.
Jeg tror lurer på om han mener Stack for Shame, det bare spill vi hater, eller det spill vi ikke har spilt? Jeg husker han får en spill, utdyp på det. Jeg tipper litt begge deler. Spill du har kjøpt, som du kanskje ikke burde kjøpt. Så nå det Mortal Kombat X og Spider-Man. Og Spider-Man. Som har spilt sånn et kvarter og bare hater. Ja. Jeg har noe sånn her Total War Napoleon, tror jeg betalte veldig mye penger for, og det har jeg det, tror jeg. Og jeg har flere sånne her, kanskje jeg ikke burde kjøpt spillet, for jeg kommer ikke til å spille det, fordi hvis jeg skal spille Total War-spill nå, så kommer jeg jo til å spille Total War Warhammer, for det er jo mye mer morsom. Så, ja. Jeg har noen brettspill som jeg har kjøpt for masse 100 kroner, men som enda ikke har kommet ut av esken sine, fordi de har ikke passet seg enda, men jeg håper de blir spilt en gang. Det går ikke ut på dato da, er det vel det positive? Nei. Ja. Alright, det var det. Takk for oss. Ha det bra. Neida, vi kan avslutte ordentlig. Takk for at du hører på oss videre. Det var det vi hadde. Vi har jo holdt på jækelig lenge før det. Tekniske problemer gjør at... Ja, det føles, det føles ut som vi har holdt på lengre enn de en og en halv time. Ja, jeg tror ikke vi har holdt på så veldig lenge. Så, ja, nei, men takk for oss. Vi skal ta opp... det her er jo når vi spiller inn på søndag. Stopp opptaket forresten. Vi spiller inn på søndag. Ikke stopp det da, vi har ikke avsluttet. Det er jo Mats prøver å si å stoppe opptaket, men det får så være. Vi, det jeg skulle si var at vi tar opp Ruffelbua i morgen etter det her, og det kommer til å bli en juleekstravaganse. Jeg vet ikke, skal vi tease nå, Jon Kato? Vi kan si at det har med Jesus Kristus å gjøre. Kan jeg starte opptaket igjen? Uten nei, det var dritig. Du er ikke med resten av sendingen. Det har med Jesus Kristus å gjøre. Vi skal se hvordan det går. Det er julens ånd da. Det må det bli. Men Rolfbua er jo for de som er på Patreon, Lars. De finner oss på patreon.com/lolbua. Yes, og så kan du finne oss på lolboa.threadless.com, finne ja, ting. Vi skal legge ned denne butikken snart, men dere bør bestille ting før nyttår, for da går jo opp nære grenser. Da. Nei, det er 2020. 2020, ok, ja, dere har ett år. men kanskje hvis dere er heldige, så kan dere gå inn på lolboa.no i løpet av uka, hvis dere Thomas får fiksa. Ja, nettopp har vært sånn det. Ja. Vi skulle putte på sånn HTTPS, at den skulle bli litt sikker, men det er ingen nettsider, ingen vanlige. Jeg sjekker alle podcaster i Norge, det er ingen som har HTTPS-sider. Det er du som er hysterisk med det, fordi du skal linke til det fra Harstad-tiden. Ja, det er ingen som kan linke til oss bra. Men ja, nå blir det veldig internt. Vi må legge på. Ja, vi legger på røret. Takk for oss. Takk til våre produsenter, Lars. De heter... TTMXMP og Rolf Helge og... Cobra Car er vår produsent. Jeg håper ikke det har kommet noen nye som jeg enda glemmer. Nei, vi satser på det. Takk for oss, og lykke til med adventstid. Husk å kjøpe julegaver i god tid. Bruk blåsviks på skien. Ha med paraply hvis du skal ned i Oslo sentrum. Og ikke glem, batong er bedre enn kniv. Ok. Da stopper jeg opptaket. Juppertu, exportos. Ja. Du får bare spille inn meg selv og late som jihadet, Lars, på slutten. Ja, det var det. Det er ikke så viktig. Det er ikke så viktig. Jeg vet ikke, jeg kom bort i knappen. Måtte du på do igjen, var det det? Ja, det vet ikke. Jeg er ikke helt i vater. Det gikk helt fint det da, fordi det ble jo... Jeg tror ikke noen merker noe i podcasten. Ingen merker noe. Det jeg er litt spent på er om de her eksplosive bæsjlydene blir plukket opp på mikrofonen. Lars, det må du sjekke. Var det en hans sound? Holy shit. Jeg kunne se deg, hvis du ser bak deg, det er Phantom Pain. Ja, The Phantom Pain. Jeg ser speilbildet inn til badet der. Wow, shit! Du kunne se deg løpe ut der og lukke den. Du lukket jo heldigvis døra da. Jeg gjorde ikke det. Oh my god. Magisk. Alright, jeg skal stoppe strømmen nå forresten.